Jeg har julestemning på 98. 80% julestemning? I disse dager måles julestemningen I Norge for første gang I historien. Altså, julestemningen, det virkelig så vanskelig? Tina Kjøtt, selvsagt, som god vestlending. Familie, venner. Jeg vet ikke hva det Vi endrer fokus mye på fra våre egne behov, våre egne lyster, og til andres behov og et økt ønske om å glede andre. Så det julestemning.